Leksjon 1, morgenchatter. God morgen. Har du sovet godt? Ja, det gjorde jeg, takk. Hva med deg? Jeg hadde en god natts søvn, og jeg føler meg energisk. Klar for en ny dag? Absolutt. Jeg er spent på hva i dag har i vente for oss. Jeg også. Noen planer for hvordan du vil tilbringe dagen? Jeg tror jeg kan utforske den nye kaféen vi snakker om. Det høres ut som en perfekt idé. En god kopp kaffe vil kickstarte dagen vår. Ja, og kanskje vi kan prøve litt bakverk mens vi er i gang? Definitivt. Jeg ser frem til en deilig frokost med deg. Leksjon 2, bestefars turer. Jeg prøver å tilbringe så mye tid med bestefaren min som jeg kan. Det er fantastisk. Hva pleier dere gjøre sammen? Noen ganger går jeg turer med ham. Han elsker å være utendørs. Det høres deilig ut. Hjelper du ham å gå når han har problemer? Ja, det gjør jeg. Det er viktig for meg å støtte ham så mye som mulig. Det er tydelig at du bryr deg mye om ham. Hva synes han om turene? Han nyter dem utrolig godt. Det gir ham glede å være aktiv. Det er flott å høre. Å tilbringe tid med sine kjære er så verdifullt. Absolutt. Hvert øyeblikk teller, spesielt med familien. Leksjon 3, motivasjonspost. Jeg tror det kan fungere. Det kan kanskje gi meg mer motivasjon til å holde fokus. Jeg er enig i at å sette små mål virkelig kan bidra til å holde oss motiverte. Og husk å belønne deg selv etter å ha oppnådd disse målene. Ja, å feire selv små seire kan utgjøre en stor forskjell. Hva pleier du å gjøre for å belønne deg selv? Jeg liker å unne meg en fin dessert eller en morsom utflukt. Det høres perfekt ut. Jeg kan prøve den tilnærmingen også. Det er en fin måte å holde seg motivert og nyte prosessen. Jeg gleder meg til å prøve den. Leksjon 4, sunn start. La oss starte med litt frisk frukt. De er sunne og deilige. Det er en god idé. Hvilke frukter synes du vi bør inkludere? Jeg elsker jordbær, bananer og kanskje noen blåbær også. De høres perfekt ut. De er ikke bare velsmakende, men også fulle av næringsstoffer. Nøyaktig. Det er viktig å gi energi til kroppen vår med riktig mat. Pluss, å spise frukt kan lyse opp dagen vår, tror du ikke? Absolutt. De tilfører en skvett farge og smak til måltidene våre. Jeg gleder meg til å lage en nydelig fruktsalat sammen. Jeg også. Det kommer til å bli en forfriskende start på dagen vår. Leksjon 5, hagearbeidsminner. Du kan bruke bladene til å lage gjødsel. Det er en fin måte å resirkulere på. Det er sant. Da jeg var liten likte jeg ikke jobbe med rydde opp løv. Jeg kan relatere. Det virket kjedelig den gangen,
Gjorde det ikke? Ja, men nå ser jeg hvor viktig det er for hagen. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan perspektivene våre endrer seg over tid. Nå setter jeg mye mer pris på skjønnheten ved hagearbeid. Hagearbeid kan være så terapeutisk. Det hjelper oss med naturen. Jeg er enig. Det er en fantastisk måte å slappe av på. La oss jobbe med hagene våre sammen en gang. Leksjon 6. Kommunikasjonsmilepæler. Visste du at den første telefonmeldingen ble sendt over ledninger? Virkelig? Det er fascinerende. Hvor ble den sendt fra? Den ble sendt mellom Brantford og Paris, Ontario, omtrent 8 mil unna. Wow, det er ganske langt for en så tidlig oppfinnelse. Ja, det banet vei for moderne kommunikasjon slik vi kjenner den. Det er utrolig hvordan teknologien har utviklet seg siden den gang. Absolutt. Vi har kommet langt med kommunikasjonsmetodene våre. Jeg kan ikke forestille meg livet uten direktemeldinger eller videosamtale nå. Det er utrolig å tenke på hvor sammenkoblet vi alle er i dag. Leksjon 7. Tillitsproblemer. Noen ganger føles det som om det er fullmektiger som prøver å handle mot meg. Og, som jeg ville tro at alt var bra, men Det er tøft når tilliten brytes. Det gjør alt komplisert. ja, det gjør det virkelig. Tillit er en så viktig del av ethvert forhold. Jeg tror vi må kommunisere åpent for å gjenoppbygge den tilliten. Avtalt. Ærlige samtaler kan ofte oppklare misforståelser. Det handler om å forstå hverandres perspektiver. Ja, og å være tålmodige med hverandre mens vi jobber gjennom problemer. Jeg tror vi kan overvinne disse utfordringene sammen. Leksjon 8. Godbiter. En mandelcroissant? Det er perfekt. Jeg bestiller det til deg. Takk. Jeg har hatt lyst på en hele morgenen. De er så flassete og deilige, du vil ikke angre. Jeg gleder meg til å nyte den med en god kopp kaffe. La oss ikke glemme å få et par for oss selv også. Absolutt. Vi burde unne oss litt, ikke sant? Livet er for kort til ikke nyte god mat sammen. Jeg er helt enig. Det er de enkle gledene som gjør oss lykkelige. Her venter en deilig frokost. Leksjon 9. Campingeventyr. Husker du campingturen vår? Jeg kan ikke tro hvor gøy vi hadde. Jeg er enig. La oss betale for varene våre og gjøre deg klar for et nytt eventyr snart. Ja, vi bør planlegge en tur til. Det er flott å rømme byen. Definitivt. Den friske luften og naturen er så revitaliserende. Jeg elsket å sitte ved bålet og dele historier med alle. Jeg også. Det er disse øyeblikkene som gjør camping så spesiell. La oss sørge for at vi pakker alle favorittsnacksene våre neste gang.
God idé. Deilig mat legger alltid til opplevelsen. Her er flere campingeventyr i fremtiden. Leksjon 10. Stjernekikkingstrømmer. Har du noen gang sett stjernene og følt trangen til å strekke deg ut og ta på dem? Ja, det er en så magisk følelse, er det ikke? Absolutt. Det får deg til å føle deg så liten, men likevel knyttet til universet. Jeg elsker stjernekikking. Det er som en påminnelse om hvor stort alt er. Nøyaktig. Disse øyeblikkene kan få oss til å reflektere over drømmene våre. Det er inspirerende å tenke på hva som ligger utenfor vår verden. Jeg drømmer ofte om romutforskning i løpet av disse nettene. Jeg også. Mulighetene er uendelige, og det er spennende å forestille seg. La oss planlegge en natt under stjernene snart. Det er en perfekt måte å slappe av på. Leksjon 11. Leveringsdetaljer. Er det noen leveringskostnader eller minimumsbestillingskrav vi bør vite om? Ja, det er et viktig spørsmål. Det er alltid godt å avklare disse detaljene. Jeg er enig, spesielt hvis vi planlegger å bestille mye mat. Nøyaktig. Noen steder har en minimumsbestilling for gratis levering. Har du en favorittrestaurant i tankene for bestillingen vår? Jeg tenkte på det nye italienske stedet. Deres pasta ser fantastisk ut. Det høres deilig ut. Jeg håper de ikke har høye leveringsgebyrer. La oss sjekke menyen deres på nettet for å se hva de tilbyr og eventuelle kostnader. God idé. Jeg gleder meg til å nyte et godt måltid sammen. Leksjon 12. Meieribeslutninger. Skjønner det. Deretter, hva med meieriprodukter? Trenger vi melk eller egg til oppskriftene våre? Ja, jeg tror absolutt vi bør hente litt melk. Og hva med egg? Tror du vi trenger dem også? Jeg tror vi bør få et dusin. De er alltid nyttige å ha for hånden. Avtalt. I tillegg kan vi lage noen deilige frokostretter med dem. Nøyaktig. Eggerøre eller en omelett passer perfekt til helgen. Jeg gleder meg til å lage mat sammen og nyte en solid frokost. Det kommer til å bli mye moro. La oss ikke glemme å legge til litt ost også. Flott idé. Ost gjør alt bedre. Leksjon 13. Fremdriftsrapporter. Jeg skjønner. Regelmessige oppdateringer og fremdriftsrapporter vil være avgjørende for prosjektet vårt. Absolutt. Å holde alle informert vil hjelpe oss å holde oss på sporet. Hvor ofte synes du vi bør holde disse møtene? Jeg tror ukentlige oppdateringer vil være ideelle for å holde farten oppe. Det høres fornuftig ut. Det gir oss også tid til å løse eventuelle problemer. Ja, og det lar oss justere våre strategier om nødvendig. Kommunikasjon er nøkkelen til vellykket teamarbeid, helt klart. Jeg kunne ikke vært mer enig. La oss lage en tidsplan for oppdateringene våre. Perfekt.
Jeg setter inn påminnelser for møtene våre for å sikre at vi holder oss organisert. Leksjon 14. Finne et apotek. Jeg skjønner. Er det et apotek her i nærheten? Ja, det er et apotek i første etasje i denne bygningen. Det er praktisk. Vet du åpningstidene deres? Jeg tror de åpner klokken 9 og stenger klokken 20 hver dag. Stor. Jeg må kanskje hente noen forsyninger senere. Det er alltid godt å ha et apotek i nærheten for raske behov. Absolutt. Det gjør ting så mye enklere når du trenger noe akutt. La oss sjekke det ut etter at jeg er ferdig med å handle. Høres ut som en plan. Leksjon 15. Søke etter gjenstander. Har du sjekket stua for den manglende gjenstanden? Ja, jeg lette overalt, men jeg finner ikke. Kanskje jeg la det i spisestuen, jeg var der tidligere. Det er mulig. La oss gå og sjekke der sammen. God idé. Det kan være å gjemme seg under bordet eller noe. Jeg håper vi finner det snart, det er veldig viktig for meg. Ikke bekymre deg, vi finner den, jeg er sikker på det. Takk for at du hjelper meg å se. Jeg setter pris på det. Selvfølgelig. Vi finner det på kort tid. Leksjon 16. Historiske flyreiser. Visste du at hun var den første kvinnen som fløy solo over Atlanterhavet? Virkelig? Det er en utrolig prestasjon. Hva het hun? Ja, hun het Amelia Earhart, og hun fløy østover fra Newfoundland. Utrolig. Hvor modig hun var som tok en så risikabel reise. Absolutt. Det var et banebrytende øyeblikk for kvinner i luftfarten. Jeg beundrer hennes besluttsomhet og mot, hun inspirerte mange. Det gjorde hun virkelig. Arven hennes fortsetter å motivere fremtidige generasjoner. Jeg vil gjerne lære mer om hennes eventyr en dag. La oss finne en dokumentar om henne, det ville vært fascinerende å se. Leksjon 17. Budsjettbetraktninger. Definitivt. Budsjett spiller en stor rolle i å bestemme hvor du skal dra på turen. Jeg er helt enig. Det kan virkelig påvirke våre alternativer og planer. Har du tenkt på hvor mye du er villig til å bruke? Jeg har en grov idé, men jeg vil gjerne holde den fornuftig. Det gir mening. Det er viktig å nyte turen uten økonomisk stress. Nøyaktig. Vi kan utforske vakre steder uten å tømme banken. La oss se etter rimelige destinasjoner som fortsatt tilbyr gode opplevelser. Ja, vi kan undersøke noen budsjettvennlige alternativer sammen. Jeg gleder meg til å planlegge dette eventyret med deg. Leksjon 18. Nasjonalparkanbefalinger. Det er et godt forslag. Hvilken nasjonalpark vil du anbefale? Jeg synes Yellowstone er et fantastisk valg,
Den har fantastiske landskap. Jeg har hørt så mye om geiserene og dyrelivet. Ja, og de varme kildene er også fantastiske. Det høres ut som et perfekt reisemål for naturelskere. Definitivt. Vi har så mye å utforske der. La oss lage en liste over alle aktivitetene vi kan gjøre mens vi er der. Flott idé. Jeg kan ikke vente med å planlegge reiseruten vår. Det kommer til å bli en uforglemmelig opplevelse. Leksjon 19. Koble til nettverk. Ja, bare gå til enhetens innstillinger og velg flyplassnettverket. Det er nyttig. Jeg sliter alltid med å få kontakt på flyplasser. Det kan være vanskelig noen ganger, men det er vanligvis enkelt. Jeg setter pris på veiledningen. Må du logge på etter å ha valgt det? Ja, ofte må du skrive inn et passord eller godta vilkårene. Skjønner det. Jeg skal sørge for å gjøre det så snart vi lander. Perfekt. Det er viktig å holde kontakten mens du reiser. Absolutt. Jeg ønsker å holde familien min oppdatert under reisen. Du er klar til å dele eventyrene dine. Leksjon 20. Tekniske spesifikasjoner. Absolutt. Vi bør sikte på minst 8 GB RAM i vår nye datamaskin. Det høres ut som en solid plan. Den vil håndtere multitasking godt, slik at alt går jevnt. Nøyaktig. Med så mye RAM kan vi enkelt bytte mellom programmer uten etterslep. I tillegg er det viktig for å kjøre ressurskrevende applikasjoner som videoredigeringsprogramvare. Høyere. Og hvis vi ønsker å fremtidssikre oppsettet vårt, er det lurt å gå for mer kapasitet nå. Jeg er helt enig. Investering i kvalitetskomponenter vil lønne seg i det lange løp. Så hvilke andre spesifikasjoner bør vi vurdere når vi kjøper? Vi bør definitivt se på prosessorhastigheten og lagringstypen også. Ja. En solid-state-stasjon kombinert med rikelig med RAM vil skape en kraftig maskin. Leksjon 21. Historisk arbeid. Det er fascinerende å tenke på hvordan materialer skulle brytes, og murstein bakes og fraktes til stedet. Ja, arbeidere, bønder, soldater og til og med kriminelle bidro til disse monumentale prosjektene. Det er utrolig hvordan så forskjellige grupper kom sammen for å skape noe varig. Absolutt. Deres innsats la grunnlaget for strukturer som fortsatt står i dag. Og det får deg til å sette pris på det harde arbeidet som ble lagt ned med å bygge våre byer og monumentet. Definitivt. Å forstå historiene deres gir dybde til vår forståelse av historien. Så hvordan kan vi lære mer om disse historiske arbeidsstyrkene og deres bidrag? Jeg tror å besøke lokale museer og historiske steder kan gi verdifull innsikt. Flott idé. Å engasjere seg i historien på første hånd kan være en sterk læringsopplevelse. Leksjon 22. Tidsreisefantasi. Jeg lot som om jeg var i en tidsmaskin, og det tok meg med på en utrolig reise.
Det høres fascinerende ut. Hvor satte du datoen? Jeg satte det for en forhistorisk tid, hvor dinosaurer streifet rundt på jorden og alt var vilt. Wow! Bare det å forestille seg synet og lydene fra den epoken må ha vært spennende. Det var det virkelig. Jeg kunne se enorme skapninger gå rundt og høre brølene deres ekko. Jeg kan bare forestille meg hvor levende den verden må ha vært, full av liv og eventyr. Ja. Jeg skrudde på tidsmaskinen og kjente denne spenningen etter hvert som naturen endret seg. Det høres ut som en perfekt flukt fra virkeligheten, slik at du kan utforske alt du måtte ønske. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan fantasi kan transportere oss til steder vi bare har drømt om. Leksjon 23. Vise frem prestasjoner. Jeg tror vi bør legge vekt på mine prestasjoner for å virkelig fremheve verdiforslaget mitt. Det er en smart tilnærming. Å vise frem hva du har oppnådd kan ha en betydelig innvirkning. Nøyaktig. Det er viktig å kommunisere hvordan mine ferdigheter kan være til nytte for teamet effektivt. Absolutt. Hvordan planlegger du å presentere disse prestasjonene på en måte som fengsler publikum? Jeg tenker på å bruke spesifikke eksempler og beregninger for å illustrere bidragene mine tydelig. Det høres flott ut. Konkrete data kan virkelig bidra til å tegne et bilde av suksessene dine. Ja, og jeg vil sikre at presentasjonen min gjenspeiler min lidenskap og engasjement. Lidenskap er smittsomt. Hvis du formidler det godt, vil det gi gjenklang hos andre. Så la oss brainstorme flere måter å få presentasjonen min til å skille seg ut og etterlate et varig inntrykk. Leksjon 24. Utforske Karibien. Perfekt. Hva med å reise til Karibia for vår neste ferie? Det høres herlig ut. Karibien har vakre skjulte perler som bare venter på å bli oppdaget. Absolutt. Jeg har hørt om fantastiske strender og pulserende lokale kulturer i den regionen. Og maten der skal være utrolig, full av smaker og friskhet. Ja. Jeg kan allerede forestille meg å nyte fersk sjømat mens jeg har utsikt over havet. I tillegg er det så mange aktiviteter å velge mellom, som snorkling og fotturer. Nøyaktig. Været tilbyr noe unikt, noe som gjør det til et perfekt eventyr for oss. Jeg kan ikke vente med å begynne å planlegge reiseruten for å avdekke de skjulte skattene. La oss gjøre litt undersøkelser og finne ut hvilke eier vi bør utforske først. Leksjon 25. Shoppingkyndig. Greit, vi kan også ta tak i disse varene, de ser flotte ut. Ja, definitivt. Men har du noen kuponger eller rabatter så vi kan bruke? Jeg tror jeg så noen på nettet, kanskje vi kan sjekke før vi fullfører kjøpene våre. Det er en god idé. Å spare litt penger føles alltid givende, ikke sant? Absolutt. Hver liten bit hjelper, spesielt når vi kjøper flere ting. Og det er en så god følelse å gå bort og vite at de fikk den beste avtalen. Ja. I tillegg gjør bruk av kuponger handleopplevelsen enda morsommere og spennende.
Jeg er enig. La oss gjøre det til et poeng å alltid se etter rabatter når vi handler sammen. Høres ut som en plan. Det vil gjøre shoppingturene våre til et lite eventyr hver gang. Leksjon 26. Familien Ingalls. Visste du om Ingalls-familien og deres pionerreise? Ja, jeg har hørt litt om dem. De flyttet mange ganger mens Laura vokste opp, ikke sant? Nøyaktig. Deres eventyr fremhever virkelig utfordringene som pionerer møtte i løpet av den tiden. Det er fascinerende å tenke på motstandskraften og besluttsomheten de må ha hatt. Ja, og hvert trekk kom med sitt eget sett med hindringer og opplevelser som formet livene deres. Jeg kan forestille meg hvor forskjellig hvert sted må ha føltes for dem, og skape unike minner. Det er utrolig hvordan disse erfaringene påvirket Laures forfatterskap og historiefortelling senere. Absolutt. Historiene hennes har en måte å fange ånden av eventyr og motgang. La oss utforske mer om livet deres. Det er så mye å lære av reisen deres. Leksjon 27. En spennende dag. Dagen gikk enda fortere da Natalie kom hjem. Hun var så spent. Virkelig? Hva gjorde henne så begeistret? Hun var nettopp ferdig med et stort prosjekt, og tilbakemeldingene var overveldende positive. Det er fantastisk. Det må ha vært så givende å se hennes harde arbeid lønne seg. Absolutt. Hun kunne ikke slutte å snakke om hvor lettet og stolt hun følte seg. Jeg kan tenke meg. Å feire prestasjoner som det er så viktig for motivasjonen. Ja, og det inspirerte meg til å tenke på mine egne mål og hvordan jeg kan nå dem. Det er kraften i å dele spenning. Det kan vekke inspirasjon hos andre også. Nøyaktig. La oss planlegge en liten feiring for at hun skal anerkjenne sine prestasjoner. Leksjon 28. En søt overraskelse. Selvfølgelig fikk jeg en gang en hel søppelsekk full av godteri under Halloween. Ingen måte. Det høres ut som en drøm for ethvert barn. Det var det virkelig. Jeg husker at jeg følte at jeg hadde truffet jackpoten med alt det godteriet. Jeg kan bare forestille meg spenningen ved å åpne den posen og se alle de fargerike godbitene inni. Nøyaktig. Jeg hadde så mye godteri at jeg visste ikke hvor jeg skulle begynne. Og det beste var å dele det med venner og bytte for forskjellige typer. Ja. Det gjorde opplevelsen enda morsommere å bytte favoritter med alle. Jeg elsker det. De søte øyeblikkene skaper minner som varer livet ut. Absolutt. Det er utrolig hvordan noe så enkelt som godteri kan bringe så mye glede. Leksjon 29. Mindful Moments. Du vet, jeg liker å meditere i noen minutter og nyte en kopp urtete. Det høres så avslappende ut. Meditasjon kan virkelig hjelpe deg med å sentrere tankene dine og rense sinnet ditt. Nøyaktig. Det er en fin måte å koble fra dagens kaos og finne fred. Jeg er helt enig. Å ta seg tid til seg selv er avgjørende for mental velvære. Pluss,
Aromaen av urtete bidrar til den beroligende atmosfæren, tror du ikke? Absolutt. Varmen fra teen kombinert med meditasjon skaper et perfekt øyeblikk av ro. Så, hva slags te foretrekker du vanligvis mens du mediterer? Jeg elsker kamille, det er beroligende og hjelper meg å slappe av etter en lang dag. Det høres fantastisk ut. Jeg kan prøve det neste gang. Det høres perfekt ut for avslapping. Leksjon 30. Matopplevelse. Unnskyld meg, kan vi få et bord for 2, takk? Selvfølgelig. Følg meg, vær så snill, jeg skal vise deg til plassene dine. Takk. Jeg gleder meg veldig til å nyte dette måltidet sammen. Jeg også. Stemningen her er nydelig, det setter den perfekte stemningen for en god middag. Jeg er enig. Det er alltid hyggelig å spise på et sted som føles komfortabelt og innbydende. I tillegg har jeg hørt gode ting om menyen deres, jeg kan ikke vente med å prøve noen retter. Ja. Det er spennende å utforske nye smaker og dele våre tanker om hver rett. Nøyaktig. Å spise ute er en fantastisk opplevelse, spesielt når den deles. La oss få mest mulig ut av tiden vår her og nyte hvert øyeblikk.